News and the news, if this is it. Nydelig låt. Ja. Didrik, du utdanner deg til operasanger ved bare at du her I Oslo. Og du akkurat hatt eksamen, og gikk det ok? Det, altså, det gikk greit. men jeg kunne på en måte ikke forvente noe mer, eller jeg tenker, altså, det som var da, det var at på mandagen etter finalen, så tenkte jeg som så, og det har følt meg veldig sånn at, man føler seg veldig tom da, for at det jo akkurat... Ikke veldig rart. nei, det jo sånn at du har jo hatt siden februar, ikke sant, på en måte bygge opp forventninger og alt sånt, og så plutselig så det over. Og det var jo deilig på en måte, men på en annen side så får man som sagt den der tomhetsfølelsen, tenkte jeg sånn, hva skal jeg gjøre nå? Jeg begynner på skolen igjen, altså, eller jeg bare drar tilbake på skolen, og så hører jeg hva som skjer. Og så drar jeg på skolen og får litt informasjon sånn, og ja, hvis du kommer i morgen på onsdag, så får du utdelt eksamensoppgaven, og så blir du med på den. Og jeg tenkte bare, verkanalyse. Jeg møter deg på onsdag I morgen I hvert fall, og så får jeg da Mozarts andre sonate I G-dur for fiolin og klaver, og den som vi da skal analysere. og den det går jo greit. Vi får da på en måte en dag da på torsdagen til å sitte og jobbe I grupper eller hva man vil da på en måte med den oppgaven. Og så gjorde vi det og jeg kom på skolen på fredags morgen klokka 9 eller kvart på 9 da og hadde eksamen da jeg satte klokka 4. Og skrev. Så jeg håper jo at jeg fikk til noe. Så får vi bare se hvordan det går. Jeg tror det et par uker som jeg får... Lykke til, da. Takk skal du ha. Du har sagt at det kommer til å gå flere år før du anser deg som etablert operasanger. Hvorfor tar det så mange år? Nei, det ikke... Altså, det jo bare... Altså, det jo noe med det at man tar en utdannelse. Det jo en ting. Men så synes jo jeg også at det viktig å få litt erfaring også. Fordi det et krevende yrke, helt klart, men det gjelder jo alle andre yrker også. For at man kan godt ta en utdannelse og ta en bachelor I et eller annet, men det jo først når du kommer på arbeidsplassen og virkelig får testa ting I praksis, at du lærer. Sånn at jeg synes det viktig å ha respekt for de som har gått før deg, da. Og ikke på en måte komme her og si at for det du har gjort en opptreden et eller annet sted og synge med sånn stemme, så skal du kalle deg for operasanger, ikke sant? Det noe med det. Det handler på en måte litt om respekt for de som har gått før. Du sikter mot operan, men du blander jo pop og klassisk, og går det greit? Det går veldig fint, og jeg har jo fått så mye fin respons på det jeg har gjort. Og nå har jeg fått faktisk mitt første oppdrag fra operan. Jeg skal være med på en forestilling der, en forestilling nå I slutten av juli. Og så skal jeg være med på en fest aften der på som vi skal ha ut på taket som blir veldig flott I midten av august. Så det og det veldig sånn stas for meg å få første oppdrag av operan allerede nå, så det synes jeg veldig moro. Vi skal spille mer musikk. Vi skal høre Søstre med stemmer. Ja, og det har de så absolutt. Det jo en låt som på en måte som litt sånn, hva skal jeg si, litt laid back og kanskje litt sånn, hva heter de, Lauryn Hill-aktig, men utrolig nydelig og sånn, får skikkelig gladfølelse når jeg setter den på, og husker jeg hentet fram den låten her nå for litt siden, lenge siden jeg hørte den sist, så hørte jeg den bare sånn vag på en radio, på en radiostasjon. With voices right here. Didrik Soli-Tangen med oss I hengekøya I dag, og Didrik, det mye vente I dagene som kommer. For om få dager så det blant annet VG-lista topp 20, det sånn det sies? VG-lista topp 20-show, det jo det som pleier å gå på rådhusplassen, vet du. Og der har det jo vært full guffe hvert år. Sånn at det moro for meg å få lov til å være med på dette her også. Jeg har jo tross alt vært på VG-lista I år, så det litt spesielt det også. Sånn at, nei, det blir moro å være med på det der. Og så har jo
Så det er så mye å få vært med på nå at det... Noe sammen med Alexander Rybak også? Oh, ja, jeg skal være med på hva heter det? Fyrverkerikonserten da, med marinemusikken. Hva? Ja. Så der skal vi ha en konsert i Horten og en i Skien. Det er da neste uke igjen, den 24-25, tror jeg. Sånn at det er liksom, jeg greide å proporsjonere litt av den ut. Så at vi har den store konserten med Kork i Oslo, og så har Rådskonserten, og så har vi den topp 20-greien, men det blir jo en sang bare da. Og så har du liksom i Skien, hvor du har med marinmusikken, og i Horten, så da har liksom litt, fått porsjonert litt ut da. Og så får vi se etter hvert på forespørselen, hvor vi drar noen andre der. Og så holder du på med et eget album, et popalbum, og når kommer det? Du vet hva, det er veldig usikkert, men vi har jo, vi er i hvert fall i gang, innspillet litt demoer, og har fått masse flott fra forskjellige folk. Fått låt fra Simone Larsen, og jeg har samarbeidet litt med Silje Nergård, og det er så masse... Mange som er så snille, og det setter jeg så stor pris på, at folk har lyst til å dele erfaringer og jobbe med meg, så det er kjempegøy. Over til noe helt annet. Hvordan opplever du pressen som fenomen? Ja, der er det vel himmel og helvete, det er lov å si det. Det var unnskyld språkbruken. Men der har det vært mye opp og ned. Det har det. Ja. Men generelt sett så er pressen i Norge veldig, veldig ydmyk og flinke og greie. Men så hender det at de skjeier litt ut, og det handler om å bry seg om ting som er uvesentlig, og som på en måte ikke har noe med det som skal skje, eller det som er om å gjøre, og på en måte bare blir destruktivt for meg eller personer rundt meg. Og det er liksom at man tenker at det synes jeg er unødvendig, og det eneste som tjener på de er liksom det er den forsida som kommer eller et eller annet, ikke sant? Og så blir man kjent med folk etter hvert, og man lærer seg å forstå hvem som man kan regne med å få en på en måte en seriøs sak ut av, og hvem man på en måte ikke kan regne med å få noe seriøs ut av. Så man lærer selv da, og det tror man på en måte, det er en selv som bestemmer hvordan en har lyst til å se ut i media, og da bestemmer du bestemmer selv. Ja. Du blir ansatt av dine foreldre som en som møter mennesker med respekt og ydmykhet, og det er jo greit å ha med seg. Ja, jeg tror det, og det er jo ikke alltid du får den respekten og ydmykheten igjen, men det, så det... Da får han bare gå videre til neste person, da. Og så er du jo veldig blid og imøtekommende, og det er også greit. Ja, jeg mener jo det at det er ingenting som et godt smil, og det synes jeg er viktig å, altså, hvis man kan gi et smil til en person, og få den personen til å føle seg bedre, så Gud bedre, la meg gjøre det. Jeg får mange smil av deg. Ja, men ikke sant? Altså, det er jo det handler om. Det er jo ikke noe, det koster meg så lite, så hvorfor skal jeg ikke gjøre det? Det er greit.